Jeg heter Albert Porsmyr og jeg 15 år. Jeg spiller for Ullern tennisklubb og jeg trener cirka hver dag I uka. Jeg liker tennis fordi at det utfordrende, men samtidig så det utrolig gøy. Og man får mye nye venner av det. Og det gir meg muligheten til å reise mye rundt da, og spille turneringer mot spillere som ikke bare fra Norge. Da, og det synes jeg veldig gøy. Hvis du ser meg spille en kamp, så ser du meg løpe veldig mye. Det skal sies. Og jeg ikke den største serven, for jeg ikke så stor, men jeg prøver å utvikle meg til å bli en mer aggressiv spiller som styrer mer av poengene. Om 5 år da jeg, hva skal jeg si, forhåpentligvis på kanskje college eller... jeg har i hvert fall ikke sluttet å spille den som 5 år da, det håper jeg.